en hybrid. Hva er en elektrisk bil? Dere vet jo det at elektriske biler har EL i skiltet. Det vet dere vel. Og gassbiler, som blir mer og mer av nå, i hvert fall tyngre kjøretøy, rutebiler og sånn, har GA i skiltet. Hydrogenbiler som er på vei inn, har HY i skiltet. Og det er veldig mange som tror HY står for hybrid. Det er ikke det. Kort fortalt, en hybrid, det er da en bensinmotor. Det kan være seg en 1,5 liter, 1,8 liter, en 3 liter eller 4,5 liters motor. Og tillegg til det så er det da en elektromotor, du kan se den øyre på. Og så er det da en omformer. Nå kjører opp spenningen da til elektromotoren, sitter her inne, til 650 volt. Det som gjør at systemet vårt er så effektivt, er det at når du kjører deg i byen, så kjører du elektrisk, altså under 50 km i timen. Starter bilen kaldt, så selvsagt starter du bensinmotoren også, for han trenger, nå som vinteren, trenger du varme i kupéen, ikke sant? For varme og kjølevann, også varme på katalysatorvannet, som er da med å rense systemet, altså eksosen. Kjører vanlig, ja vel, over 50 km i timen, så er det enten bensinmotor som drar, elektromotor som drar, eller begge deler. Full gass tar den også spenning fra batteriet. Da kobler den inn alt. Dette med bærekraftig utvikling, det er jo forskjellige energikilder. Ikke sant? Vi har bensin, diesel, gass, biodrivstoff, syntetdrivstoff, elektrisitet og hydrogen. Og dette vi jobber med, altså vi da med Toyota, det er hybridteknologi. For å få ned CO2-reduksjon og luftkvaliteten. Neste år dukker opp 18 nye hybridmodeller og én hydrogenbil på verdensbasis. Mye at det kommer til Norge. Hvis jeg kjører da, tar en 1,8 liter dieselmotor og en 1,8 liters hybridbil, så kan du kjøre 30 mil med hybridbilen. Og da får en så like mye som en dieselbil, som har gått 1 mil. Det gjelder da NOx, som den heter, og den sota. Men du ser. Dette er en hybrid, diesel eller bensin. Dette er en hybrid, diesel eller bensin. Dette er en hybrid, diesel eller bensin. Dette er i Norge bare en hybrid. Kan få kjøpt inn fra utlandet, Sverige, Danmark, you name it, hybridbil. Denne kommer nå til høsten. Vi tar den bare inn til Norge som hybrid. Denne kommer løpet av neste år, kan vi tenke. Dette er en konseptbil forløpig da. Dette er da en brenselcellebil. Gå på hydrogen. Det dere må se etter, kommer bort i en bil, hver seg en Lexus eller en Toyota, og se til seg blå merkene på logoene, panser, koffert, eller rundt omkring på bilen ellers. Der står det hybrid. Hybrid Synergy Drive, eller se logoen på panser og koffertlokk på, på Toyota, og så er det blå rundt logoen. Samme er det litt dårlig bilde her, men jeg får samme fargene her også rundt logoen på Lexus på panser, eller koffertlokk. Setter inn i bilen, så ser girspakken på flesteparten av bilen slik ut. En sånn såkalt joystick. Det er ikke noe mekanisk forbindelse mellom drivverket. Det er elektronikk alt sammen. Så det du velger der er en drive, og så kjører du forover eller kjører bakover. Eller når du kjører ned bratte bakker, kan du sette den i brake, altså B. Nå kobler du inn bensinmotor som er luftpumpe. Det som skjer her er at den blå der er veiva, altså bensinmotoren. Den gule er da generatoren. Og det oransje der, eller brune, er da elektromotor. Det er en prosess som foregår hele tiden. Dette er handsker som bør finnes i alle brandbiler. Som driver jobb med kjøretøy. Elektriske, hver seg elektriske, eller hybrid. De tåler 1000 volt. Så er det ordnet oransje kabler, og de er også godt kapslet. Så skal det ringe av bjelle. Men er putene godt da, så bør du ikke tenke mer på det. Som er da av gelé, og ser du de oransje kablene her, så ligger da disse høye, disse her relene og styre kablene, ligger her sånn. Så når kollisjonsputene går av, så slår relene seg av, da er ikke spenningen til kablene her.